Ja, kjære landsstyre. Når vi ser tilbake på de månedene som har gått siden siste landsstyremøte, så det en hendelse som fremdeles overskygger alt. De grusomme hendelsene 22. juli har satt dype spor i oss alle. På så godt som hvert eneste partimøte har jeg delt, som jeg har deltatt om rundt i landet, de siste 9 månedene så har vi minnes de vi har mistet. Sånn det også i dag. Da gjør det godt å være en del av et fellesskap. Alle her har vi hver vår måte å takle det vi står midt oppi. Og sånn må det være. Det gjør inntrykk å se den verdighet og det samhold som foreldre, pårørende, skadde, overlevende og venner nå viser. Rundt om i landet, i rettssalen og i media. Det en enorm styrke som ikke bare imponerer meg, men hele Norge og langt utenfor landets grenser. Det har vært lagt ned en enorm innsats i alle organisasjonsledd. Jeg spesielt stolt av AUF. Vi har som bevegelse vist et sterkt samhold. Det vises omsorg, det vises varme. Vi holder fast ved våre prinsipper om frihet, rettferd og like muligheter til alle. Samtidig må vi klare å se framover. Mot nye mål, mot nye oppgaver. Norge vil bli formet av det som har skjedd. Det også viktig for oss i denne perioden å fokusere på politikk, på utfordringene i samfunnet, på det som skal få oss videre. De siste månedene har vi jobbet med planene fram mot neste valg. Det tema også her på landsstyremøtet. Nå legges strategien for å nå vårt neste store mål, å vinne valget i 2013. Kjære venner, vi inne i 7. år i regjering. Vi har lagt bak oss det beste kommunevalget på 24 år. Siden valget i fjor høst har Arbeiderpartiet hatt en oppslutning på meningsmålingene på godt over 30%. Fylkesårsmøtene viste at det politiske engasjementet lever over hele landet. Vi har fått mange nye tillitsvalgte, fulle av pågangsmot og klare til innsats. Det meldte seg inn i fjor over 10.000 nye medlemmer. Mange tusen ungdommer har meldt seg inn i AUF. 125 år etter at Arbeiderpartiet ble stiftet, vi fremdeles det viktigste politiske kraften i det norske samfunn. Vi setter dagsorden. Vi utgjør tyngdepunktet og det politiske sentrum i norsk politikk. Gode venner, vi inne i en storhetstid for partiet, og det skal vi være stolt av. Den viktigste grunnen til at vi fremdeles det absolutte sentrum i norsk politikk, at vi alltid søker nye løsninger for framtidens utfordringer. Vi aldri i mål. Vi vil stadig forbedre samfunnet. Slik at folk skal få større frihet, flere valgmuligheter og trygghet innenfor fellesskapets rammer. Vi ble gjenvalgt i 2009, og vi har muligheten til å bli gjenvalgt igjen. Vår flertallsregjering en suksess. En suksess vi skal gå til valg på i 2013. Vår ideologi, våre verdier, våre løsninger har preget utviklingen av samfunnet vi lever i. Venner, valget 2013 et retningsvalg.
De siste åra har vi stått bak store og viktige endringer som betyr mye for mange. Flertallsregjeringen har forent krefter i norsk politikk fra sentrum til venstre. Med folkets støtte så styrer vi samfunnsutviklingen. Det rød-grønne flertallet har gitt oss viktige politiske endringer og Norge en retning. Flertallsregjeringen er en allianse for hele landet. En ny rød-grønn allianse vil sikre at velferd settes foran skattekutt. En ny rød-grønn allianse vil sikre at nordmenn fortsatt har en jobb å gå til. En ny rød-grønn allianse vil sikre at landet styres trygt gjennom den økonomiske krisa som nå raser i Europa. Den tryggheten og det konkurransefortrinnet som den norske modellen har gitt oss, er altfor dyrebar til å sette på spill. Vi ønsker alle som vil i samme retning velkommen med på laget. Valget står mellom oss som løser oppgaver i fellesskap, og det står mellom dem som vil slippe markedskreftene løs og privatisere velferden. Vi har ingen tro på at frislipp av markedskreftene er løsningen på framtidens utfordringer. Ikke innen eldreomsorgen, ikke gjennom privatisering av skolene, ikke gjennom frislipp av finanssektoren. Valget står mellom oss som finansierer velferden i fellesskap, og de som vil gi skattekutt til de som har mest fra før. Norge er rikt på folkebevegelser. Fagforeninger, kulturliv, idrett og frivillighet har sterke bånd til den sosialdemokratiske ideen om at vi løser ting bedre i fellesskap enn hver for oss. Sammen har vi en allianse for sterke fellesskap. Den skal vi ta vare på. Samarbeidet med fagbevegelsen har gitt norsk arbeidsliv en vinn-vinn-situasjon. At folk har en lønn å leve av, at folk har en jobb å gå til. Mens fagbevegelsen mange steder i Europa er sterkt svekket og marsjerer i gatene for å uttrykke sin misnøye, også i tider uten krise, sitter norsk fagbevegelse inne i styrerommene og deltar i utformingen av arbeidslivet. Derfor er det vår politikk å sikre fagbevegelsen innflytelse, blant annet gjennom trepartssamarbeidet. En innflytelsesrik og ansvarsbevisst fagbevegelse er en viktig del av den norske modellen. En innflytelsesrik arbeiderbevegelse er en viktig del av sosialdemokratiet. Norsk fagbevegelse viser samfunnsansvar. Det ser vi i lønnsoppgjøret vi nå står midt oppi. Fagbevegelsen ville vise ansvar for norske bedrifters konkurranseevne da de utformet krava til årets lønnsoppgjør. Vi vet, venner, at det er krefter i Norge som ønsker å gjøre fagbevegelsen og de ansattes innflytelse mindre. Får en slik politikk råde, vil det endre fundamentale forutsetninger for den norske modellen og rammene for det som gjør Norge til et av de mest framgangsrike landene i verden. En allianse for et anstendig arbeidsliv, en sterk fagbevegelse, et godt trepartssamarbeid, også de fire neste åra, er viktig for landet. Ikke alle
vi ha det slik. Derfor blir 2013 et retningsvalg. Kjære landsstyre, Norge går godt. Aldri før har så mange vært i jobb. Aldri før har ledigheten vært så lav. Vi har trygg styring av økonomien i en urolig tid. Mange opplever at de lever et godt liv i et samfunn på rett vei. Den følelsen er riktig. Norge er et godt land å leve i. Men opplevelsen av trygghet har ikke kommet av seg selv. Den er bygd på en samfunnsmodell som et bredt fellesskap står bak, den norske modellen. Dette er en ønsket politikk. Dette er et tro på at løsninger i fellesskap gir folk frihet til å velge selv. Men det finnes de som ønsker det annerledes, som ikke tror på samspillet mellom frihet og trygghet, mellom rettferdighet og muligheter, som ønsker en annen politikk. Vi vil fortsette å bygge velferdssamfunnet for morgendagen. Skal vi dele, så må vi skape. Det krever et sterkt og godt konkurransedyktig næringsliv. Trygge arbeidsplasser som gjør at vi fortsetter å konkurrere. Høy kunnskap, innovasjon, produktivitet. Norge har i dag et konkurransedyktig næringsliv vi kan være stolte av. Dere, en av syv, skriv det ned, en av syv jobber i norske virksomheter fantes ikke for 5 år siden. En av syv jobber i norske virksomheter fantes ikke for 5 år siden. Innovasjonskraften er stor. Norsk næringsliv skårer høyt internasjonalt. Når andre diskuterer hvordan vi har fått det her til lands, trekker de fram den norske modellen. Om det er i Davos, i Verdensbanken eller Brussel. Den norske modellen kjennetegnes ved 3 sentrale trekk. En sterk offentlig sektor, et bredt skattegrunnlag, et organisert arbeidsliv. Alt dette er truet av noen som vil ta Norge i en annen retning. Vi vil ha et samfunn med store muligheter og små forskjeller. Aldri før har så mange hatt så store muligheter som nå. Derfor blir 2013 et retningsvalg. Folks valg gjør en forskjell. Hver stemme betyr noe. Om folk velger partier som fordeler godene, eller om de velger partier som vil gi skattekutt for de som har nok fra før. Om folk velger partier som sikrer løsninger for fellesskapet, eller om de velger partier som vil la storkapitalen ta ut overskudd på bekostning av velferden. Om folk velger partier som vil sikre fellesskapet gjennom aktivt statlig eierskap, eller om de velger partier som vil selge ut arvesølvet. Velgerne må vinnes hver eneste dag. For husk, det er velgerne som velger oss, og ikke omvendt. Å vise velgerne at vår politikk er best for fellesskapet, for folks frihet til å nå egne drømmer, er det bare vi selv som kan gjøre.
hver og en av oss, hver eneste dag. Høyre og Fremskrittspartiet kommer til å danne regjering hvis de vinner valget. De har sagt at de vil ha et annet samfunn. De har sagt at de vil ta Norge i en annen retning. Da må vi tro på dem. Det er så sterkt at jeg må ta meg litt vann. Under Erna Solbergs ledelse har Høyre for første gang i historien åpnet for et regjeringssamarbeid med Fremskrittspartiet. Et høyrepopulistisk parti som for tida er det nest største partiet på Stortinget. Vi vet at Høyre og Fremskrittspartiet ønsker å styre. Vi vet også at de ønsker å styre sammen. Men vi vet ikke hvilken politikk de kommer til å bli enige om. Hvis det er noe som skal gjøre oss urolig, så er det nettopp det. Den siste tida har vi sett at de sender hverandre positive signaler. Men skal folk forholde seg til signaler, kan ikke velgerne forvente seg konkret politikk, eller er det bare røyklegging? Hva vil det bety hvis FRP får styre landet? Hva vil det bety for landets arbeidsplasser, for folks huslån, for pensjoner, hvis FRP's økonomiske politikk skal settes ut i livet? Siv Jensen garanterte denne helgen at det ikke blir noen regjering på høyresida hvis ikke hun og FRP er med. Hva vil det bety for økonomien for norske kommuner? Hva vil det bety for integrering og innvandrernes muligheter? Hva vil det bety for norsk kulturliv? Jeg tror på Siv Jensen når hun sier hun vil være med og styre landet hvis høyresiden får flertall. Hvorfor skulle ellers det største opposisjonspartiet på Stortinget overlate politikken til Høyre? Hvorfor skulle Fremskrittspartiet la Høyre styre den økonomiske politikken alene? På den andre fløyen, er ikke så langt unna da, står Erna Solberg og gjentar at Fremskrittspartiet ikke skal få innflytelse på det ene området etter det andre. Høyre sier at FRP ikke skal forvente innflytelse over den økonomiske politikken, over kulturpolitikken, klimapolitikken eller innvandringsspørsmål. Hvorfor i all verdens land og rike skal FRP finne seg i det? Jeg har ingen tro på at Fremskrittspartiet i regjering vil sitte stille og la Høyre diktere hva som er viktig for Fremskrittspartiet. De har aldri tidligere hatt regjeringsmakt, men de vet hvor de vil. Det har de vist i Stortinget. Det kan vi lese i deres alternative budsjettforslag. I det siste forslaget til alternativt budsjett foreslo Siv Jensen skattekutt på 12 milliarder kroner. Vi Høyre støtter det. Ifølge beregninger fra Statistisk sentralbyrå vil Fremskrittspartiet kutte statens inntekter med totalt 17 milliarder kroner. Det er 17 milliarder mindre til velferd. Vil Høyre støtte det? Siv og Fremskrittspartiet vil kutte støtten til norsk landbruk med 7,8 milliarder og bistanden med 8 milliarder. Vil Høyre støtte det? Så vil Siv kutte overføringene til norske kommuner med nesten 6 milliarder. Statistisk sentralbyrå skriver tørt i sin analyse av FRP's budsjett at dette er antatt å slå fullt ut i redusert kommunalt konsum. Hva betyr det? Venner, dette er ikke tall. Det er folks hverdag. Det er folks velferd vi snakker om. 6 milliarder mindre til norske kommuner betyr
Færre barnehageplasser, færre sykehjemsplasser, færre barneskoler, større klasser med færre lærere, færre idrettsanlegg og færre fritidsklubber. Det kan ikke bety noe annet. Det disse 6 milliardene går til i dag. På landsmøtet de hadde nå i helgen, så varslet de også at handlingsregelen står for fall hvis Fremskrittspartiet kommer i regjering. Konsekvensen av det redegjorde statsministeren grundig for i går, så det skal jeg la ligge. Men vil virkelig Erna og Høyre støtte det? Alle signalene de nå sender ut, tåkelegger egentlig hva de vil. Derfor vet vi ikke hva de kommer til å bli enige om. Men det vi vet er at en Høyre- og FRP-regjering vil innebære en kraftig kursendring. En retning som vil gjøre Norge til et annerledes samfunn enn det vi kjenner i dag. Og dette har jo både Siv og Erna vært helt klare på. Erna Solberg skriver i sin bok «Mangfold og maktspredning», citat, «Høyres mål er et helt annet samfunn». Siv Jensen har sagt det enda tydeligere. Før sist valg sa hun, citat, «FRP's politiske løsninger er så annerledes i forhold til hvordan Norge styres i dag, at det vil kreve en total endring av dagens situasjon», citat, slutt. Det grunn til å tro dem. Derfor gjør det en forskjell hvem folk stemmer på. Derfor blir valget 2013 et retningsvalg. Kjære landsstyre, vår store ideolog Trygve Bratteli sa på 70-tallet at han hadde sett den nye rollen fellesskapet hadde fått etter krigen. Bratteli uttrykte det slik: «Bare ved en aktiv felles innsats fra samfunnet kunne det enkelte menneskes tilværelse trygges. Fra å være en fanfare for den demokratiske arbeiderbevegelsen ble det etter hvert en felles målsetting for alle politiske partier i de nordiske land.» Sitat slutt. Ingen parter kan derfor si at de alene har ansvaret for utviklingen av det norske velferdssamfunnet. Heller ikke Arbeiderpartiet. Men noen partier og politiske bevegelser har unektelig et større ansvar enn andre. Høyresidens budskap er at det en motsetning mellom rettferdighet og effektivitet. At det en motsetning mellom fellesskap og muligheter. At det en motsetning mellom offentlig velferd og den enkeltes frihet. Det vi dypt uenige. Sveriges landsfader Tage Erlander sa: «Det finnes ingen motsetning mellom strevan til trygghet og viljan til frihet.» Tage Erlanders poeng var at følelsen av trygghet en frihetsverdi med stor betydning for enkeltmennesket. Vi tror et samfunn preget av lav ledighet, mange arbeid og likestilling mellom kvinner og menn gir samfunn med større sosial likhet og høy verdiskaping. Det vår oppgave å vise at det gjør en forskjell om du stemmer for en fortsatt rød-grønn allianse eller en Høyre-FRP-regjering. Folks valg gjør en forskjell. 2013 blir et retningsvalg. Kjære landsstyre, Norge går bra, men vi absolutt ikke i mål. Arbeiderpartiet vil ta Norge videre. Vi står foran mange uløste oppgaver og mange store utfordringer. Vi skal styre Norge trygt gjennom den internasjonale finanskrisen. Vi skal gi våre eldre en trygg og god omsorg.
Vi skal bygge kunnskaps-Norge for fremtiden, og vi skal skape morgendagens arbeidsplasser. Arbeid til alle Arbeiderpartiets viktigste mål. I urolige økonomiske tider trygg styring og orden i økonomien avgjørende for arbeid og velferd. Det ingen selvfølge når vi ser rundt oss. I Spania, som statsministeren var inne på, ledigheten 23%. Halvparten av spansk ungdom uten jobb. I Norge har flere jobb enn noen gang tidligere. I Italia har frykten for en ny eurokrise blusset opp. I Norge har næringslivet sterk framtidstro. I Hellas statskassa tom. I Norge setter vi penger på bok for framtidens generasjoner. Nå går det ikke galt for alle land i Europa. Den tyske økonomien et lokomotiv som gir Europa framtidshåp. Tyskland tjener penger, og ledigheten på vei ned. Overføringen til andre land i Europa som sliter, fra Tyskland, fra nord, imponerende. Økonomer har trukket fram samspillet mellom staten, næringsliv og fagbevegelsen i Tyskland som en suksessfaktor. Det vi også godt kjent med i Norge. Her til lands spiller fagbevegelsen en avgjørende og viktig rolle. Vi skal sammen med dem sikre fortsatt vekst og arbeidsplasser. Vi har styrt Norge gjennom turbulente tider før, og vi klare til å gjøre det igjen. Da vi gikk inn i 2012 var 2,6 millioner i arbeid. Aldri før har så mange vært i jobb. Siden vi tok over roret i 2005 det skapt over 300 000 nye arbeidsplasser i Norge. Gründere og næringsliv med på laget. To av tre arbeidsplasser i privat sektor. Gjennom arbeidslinja trygger vi framtiden. Vi skal ha et samfunn hvor innsats forventes og belønnes. Det klart det skal lønne seg å jobbe. Vi vil derfor gi enda flere mulighet til å komme ut i arbeid. Det veldig pene blomster, men det får virkningen for stemmen. Jeg synes ikke vi skal ta dem bort av den grunn. Vårt velferdssamfunn et spleiselag hvor alle som kan skal bidra. Bare slik kan alle sikres grunnlag for et verdig liv. Vi skal skape og stake ut kursen for det moderne Norge, hvor kunnskap, velferd, samhold bærende elementer. Vi har, Arbeiderpartiet har ambisjoner. Vi skal finne nye løsninger. Kunnskapssamfunnet en forutsetning for framtidig næringsliv. Vi skal legge til rette for mer og bedre forskning. Vi skal sørge for at flere tar relevant utdanning for utviklingen av morgendagens arbeidsplasser i næringer. Vi skal sikre en bærekraftig velferd som gir folk trygghet for egen helse og alderdom i en ny tid. Vi skal være best på velferdsteknologi, og vi skal sørge for at ungdom synes det interessant å velge relevante yrker. Kvaliteten på yrkesutdanningen må bedres slik at flere fullfører, og vi skal også gjennom det sikre at flere deltar i verdiskapingen. Vi har en ambisjon om at norsk skole skal være i verdenstoppen, og vi må alltid være garantisten for at velferdssamfunnet alltid fornyer seg og tilpasser seg folks behov. Da skal vi tørre å stille spørsmål ved hvordan det fungerer i dag. Se etter hva som ikke fungerer godt nok, hva som kan forbedres. Vi vil at folk skal ha trygghet for jobb, for egen økonomi, for en god utdanning, for gode velferdstjenester. Noen sier at de vil ha et helt annet samfunn, derfor blir 2013 et retningsvalg. Vi skal vinne valget i 2013, fordi velgerne har tillit til oss, at det vi som best skikket til å styre landet.
Fordi vi har de beste svarene for dagens og morgendagens utfordringer. Fordi vi har de bredeste alliansene. Men det er vårt partis bredde og styrke som danner selve grunnmuren for valgseier. For at vi skal vinne valg og få gjennomført den politikken vi ønsker for landet vårt, er vi helt avhengig av dere, vi er helt avhengig av en sterk organisasjon, og vi er helt avhengig av engasjerte tillitsvalgte. Det er bare sammen når vi viser vår organisatoriske styrke, at vi kan klare å vise politisk styrke. Derfor vil jeg også benytte anledningen fra landsstyrets talestol til å lansere, og vi er i gang, Arbeiderpartiets organisasjonsdebatt, som skal gå fram til landsmøtet neste år. Alle kan delta, enkeltmedlemmer, lag, kommunepartier. Vi skal stille oss spørsmålene om, er det noe, dere, med vår kultur eller struktur som hindrer oss å utvikle organisasjonen videre? Om det er noe som hindrer medlemmenes mulighet til påvirkning og innflytelse i vårt arbeid. Vi må sørge for å bevare det som er bra, og så må vi ta tak i det som ikke er godt nok. Da må vi være ærlige, våge å stille de riktige spørsmålene. Vi har fått godt over 10 000 nye medlemmer. Vi har flere tusen som ikke får nye medlemskaper hvert år. Dette at vi nå skal se på vår egen kultur, om vi er gode nok til å ta vare på og bruke partiet vårt. Fordi som parti har vi alltid hatt evnen til å fornye både politikken, men også oss selv. Altid sett etter muligheter for å gjøre organisasjonen sterkere. Vi ser at andre partier vil lære av vårt organisasjonsarbeid og hvordan vi driver. Men de vil en annen vei, derfor blir 2013 et retningsvalg. Venner, vi kan alltid bli bedre, men vi har et godt utgangspunkt. Vi har 56 000 medlemmer i hele landet, folk som bruker sin fritid til å sørge for sterke fellesskap, og vi løser ting sammen. Rundt om i hele landet er det i disse dager politiske møter, kurs, skoleringer. Tusenvis av nye unge medlemmer har strømmet til AUF. De er entusiastiske, de er sultne, de har mye ugjort, og de vil være med og ta Norge i riktig retning. I alle våre 19 fylker har vi sterke fylkespartier med tusenvis av medlemmer. Ved forrige stortingsvalg ble vi største parti i 17 fylker. Vi har kommuneparti i nær sagt alle landets kommuner. Vi har omtrent 700 partilag. Vi har mer enn 3500 folkevalgte i hele landet. Vi har 156 ordførere. Mer enn 250 ansatte og utnevnte politikere, mange frivillige sympatisører og ved sist valg nesten 1 million velgere. Dette er det mediene omtaler som maskineriet til Arbeiderpartiet. Men det er ikke et maskineri. Det er medlemmer, tillitsvalgte og velgere som vil være med å utvikle verdens beste skole, som vil utvikle et moderne offentlig helsevesen som gir deg den aller beste behandlingen, som vil sikre framtidens arbeidsplasser. Dette er vår aller største styrke. Nå skal vi utvikle den beste politikken for framtiden gjennom programdebatten som Helga leder. Utarbeide lokale og fylkesvise strategier basert på det nasjonale. Få på plass kampanjeledere. Få opp valgkamporganiseringen.
og vi skal allerede nå begynne å gjennomføre kampanjer, besøk, møter. Vi skal ut og treffe velgerne. Vår organisasjon skal være utadrettet, ha fokus på velgerne og samfunnet. Alt vi gjør nå skal vi ha blikket mot 2013. Vi skal bruke tida godt. Vi skal opp i marsjfart. Vi skal gi medlemmene tilbud om politisk skolering, medieopplæring og kampanjetrening. Vi skal gi medlemmene våre muligheter til å være aktivister. Vi skal bygge allianser over hele landet med folk og organisasjoner som vil den samme politiske retning som oss. Vi skal bygge framtidsallianser. Vi skal bygge nettverk. Vi skal etablere arenaer. Vi skal sikre at all aktivitet vi nå har skal ha et fokus på valget i 2013. Når vi går herfra i dag, skal det være med ett mål for øye. At når vi møtes igjen i september, er det med konkrete planer for hvordan vi skal vinne valget i hvert eneste fylke. Sak for sak, stemme for stemme, kommune for kommune, fylke for fylke. Det er en stor jobb. Det er et stort ansvar. Men vi skal klare det. Det vil avgjøre.